Hei og velkommen til oss i Nordea. Mitt navn Liven, og jeg jobber som pensjonsspesialist her. I tillegg så jobber jeg som foredragsholder, og mange av de bedriftene jeg ute hos, de lurer veldig på dette med egen pensjonskonto. Ja, og det derfor jeg her. Mitt navn Kjersti, jeg jobber veldig mye med egen pensjonskonto, men også med hvilke løsninger dere som kunde får for pensjon hos oss i Nordea. Da tenker jeg vi kan begynne med, hva egentlig egen pensjonskonto, Kjersti? Før jeg forklarer hva egen pensjonskonto så vil jeg fortelle litt om hvordan pensjon egentlig fungerer i dag. For det nemlig sånn at du som arbeidstaker i Norge har via din arbeidsgiver en pensjonsleverandør. Og den vanligste formen for pensjon man har i dag, 1,5 millioner nordmenn har denne, en form for spareavtale arbeidsgiveren gjør for deg. Så hver måned så setter arbeidsgiver av penger inn på en sparekonto, og denne vokser med avkastning. Og så det jo sånn at vi bytter jobb gjennom arbeidslivet, og da går denne avtalen fra å være noe din arbeidsgiver aktivt sparer på, til at det blir sovende midler som ligger igjen hos samme leverandør. Da lurer jeg litt på, den pensjonsavtalen du har som ansatt via bedriften du jobber i, det likegyldig hvilken type avtale dette Nei, og det jeg snakker om nå, det innskuddspensjon. Og det den vanligste form for pensjon vi har i dag, men før var det noe som het ytelsespensjon, som var kanskje vanligere. Og når jeg da snakker om disse sovende penger, så det avtaler fra disse ordningene, og ikke såkalte fripoliser. Så når jeg snakker om egen pensjonskonto, så kan vi ikke blande inn fripoliser inn i det. I tillegg til at avtalen går fra å være noe som aktivt spares på av din arbeidsgiver, så har vi kanskje byttet jobb flere ganger i løpet av livet, så typisk sett så har vi kanskje to eller tre av disse avtalene spredt rundt omkring. Egen pensjonskonto en automatisk samling av disse avtalene inn i en konto hos din nåværende arbeidsgivers leverandør. Og det skjer automatisk med mindre du aktivt går inn og reserverer deg mot dette. I tillegg får du faktisk muligheten til å nå flytte hele kontoen over til en helt annen leverandør, dersom du skulle ønske det. Men hvorfor skjer egentlig dette her nå, Kjersti? Det flere årsaker til at det skjer, og jeg vil bare si at egen pensjonskonto gode nyheter for de aller fleste. For det første så det slik at du får bedre oversikt når avtalene samlet. I tillegg det sånn at du faktisk sparer kostnader med egen pensjonskonto, og det betyr faktisk mer i pensjon. Og sist så det faktisk også slik at du får bedre kontroll. Bedre kontroll på hva slags liv du kan leve som pensjonist, og bedre kontroll over hvilke valgmuligheter du har på pensjonen din. Her det to skikkelig gode nyheter. Det ene at du faktisk får bedre kontroll, og det andre mindre kostnader. Men hva må egentlig bedriften foreta seg nå da? Ja, det bra du spør, fordi faktum at i det disse avtalene skal samles inn i en konto, så det et såpass kraftig virkningsmiddel at det ligger et stort informasjonskrav. Og det informasjonskravet, altså å informere de ansatte om hvilke avtaler dette gjelder og konsekvensene av egen pensjonskonto, det ligger på dere som arbeidsgiver, altså det ligger på bedriften. Og så det jo sånn at vi anerkjenner at det ikke alle som klare til å ta innover seg dette informasjonskravet, så vi har jobbet lenge med å lage gode løsninger på nettopp dette. Så det vi ønsker å gjøre å sende ut vår nye pensjonsapp Nordea Boost, hvor all relevant og nødvendig informasjon vil være tilgjengelig. Og det sender vi ut til alle ansatte, gitt at de har kontaktinformasjon på dem. Og så har vi mobilnummer eller mail, så vil vi distribuere Nordea Boost. Og dersom dere usikre på om man har 100% kontaktinformasjon oppdatert, eller ønsker å lese mer om egen pensjonskonto eller distribuere Nordea Boost selv, så kan man enkelt gjøre det inn i bedriftsdialogen. Og dit kommer dere jo ved å logge dere inn på nordealiv.no. Aller sist så har jeg lyst til å oppmuntre alle som ikke allerede har prøvd Nordea Boost om å teste denne. Gå inn og bli kjent med denne løsningen som vi nå også kommer til å distribuere i forbindelse med egen pensjonskonto. Den kan dere få tilgang til ved å gå inn på nordea.no/boost, eller ta opp kamera på mobilen deres og skanne QR-koden dere nå ser på skjermen. Da tenker jeg at det to ting som vi må formidle til bedriftene. Det ene at dere oppdaterer de ansattes mailadresse og mobilnummer. Og det andre å oppmuntre de ansatte
til å skanne denne QR-koden, for da kan de faktisk ta de grepene som skal til, sånn at de lærer egen pensjonskonto å kjenne. Da er det egentlig bare å ønske alle riktig lykke til. Takk.